Det er jo interessant å se for oss hvordan skillelinjer bidrar til konflikter i et samfunn. Konfliktnivå i et demokrati er egentlig nødvendig for å holde demokratiets interesse til stede. Altså, med økt konflikt blir valgdeltakelsen høyere. Det er nok å tenke på at valgdeltakelsen med de to folkeavstemninger med EU i Norge var mye høyere enn ved stortingsvalg, for da var også konfliktnivået i samfunnet veldig mye høyere. Men det spørsmålet, vil vi egentlig ha et veldig høyt konfliktnivå i et samfunn der du skal ha en nasjonalstat der folk på en måte stoler på hverandre og der dagliglivet ikke er alt for konfliktfylt? På den andre siden så kan jo det være slik at det ikke finnes konflikter i et samfunn. Det blir veldig kjedelig, og folk blir ikke mobilisert politisk hvis politikerne alle sammen er enige med hverandre. Valgdeltakelsen i Schweiz er ofte for eksempel veldig lav. Så man kan vel si at ideelt i et demokrati er å ha akkurat passelig varme på konfliktnivået. Og da kan det være naturlig å lage en slags termostatmodell. La oss begynne med at det finnes latente skillelinjer i samfunnet. I et samfunn finnes det ting som folk er uenige om. Når disse skillelinjene blir manifestert i form av politiske partier, så blir jo det også slik at et samfunn har muligheten til regjeringen kan lage institusjoner som er til for å regulere konflikter. Og endelig så må vi jo se på hvilke faktisk forekommende politisk konfliktnivå det er i et samfunn. Og det er akkurat dette faktisk forekommende konfliktnivået som vi ikke ønsker skal være for varmt og heller ikke for kaldt, men akkurat passelig varmt til at det er politisk interesse som får folk til å gå til valgurnene og dermed gi støtte til staten og nasjonen. La oss nå si at når de latente skillelinjene, noen av dem ble manifestert i form av politiske partier, så er jo det selvfølgelig, når en uenighet blant folk flest blir representert i parlamentet, så bidrar det selvfølgelig til å øke konfliktnivået i et samfunn. På den andre siden kan det jo tenkes at man i et samfunn ønsker å ikke ha noen konflikter til stede i samfunnet. Og da kan man bygge institusjoner. Hvis man for eksempel ikke ønsker i Norge at det skal være et samisk parti til stede i Stortinget, så kan man jo da lage et sameting for at samepartier skal være der, mens samene stemmer på vanlige norske partier ved stortingsvalg. Ved opprettet sameting så kan man jo unngå å få etnisitet som en skillelinje i Stortinget. Og det er kanskje nettopp derfor vi har uttrykt et sameting. Schweiz med sin føderalisme og med sin allpartiregjering er jo da et eksempel på ekstremt mange slike institusjonelle konfliktregulerende arrangementer. Og det bidrar jo da til å senke konfliktnivået i et samfunn. Og disse institusjonene vil jo da i seg selv fjerne ting fra den partipolitiske arena i parlamentet. Men tilstedeværelsen av institusjonene virker jo også dempende på konfliktene i parlamentet, for da får ikke parlamentet disse konfliktene på sitt bord. Så vi får institusjonelle arrangementer som altså kan fjerne politiske stridsspørsmål. Det er ikke vits å diskutere samers rettigheter i Stortinget lenger, når vi har et eget sameting. Samtidig vil jo man si at de manifester det at de partiene som nå skal kjempe, for eksempel i Norge for Indremisjonens rettigheter, eller bondeorganisasjonens rettigheter, eller LOs rettigheter, eller NHOs rettigheter, som da er manifestert i form av partier, de vil jo spille ut dette og bidra når de er uenige om saker til at folk blir uenige med hverandre, at du øker temperaturen. Mens de konfliktregulerer arrangementene virker akkurat motsatt. De blir rett til å senke temperaturen. Så de manifeste skillelinjene vedlikeholder og styrker politisk konflikt, mens de institusjonelle konfliktregulerende arrangementene virker konfliktregulerende og konfliktdempende.